Jeg valgte den, for jeg var nysgjerrig på hvordan IT og teori samtidig bidrar til å skape verdi for en bedrift. Så det var spennende, spennende fag de hadde til. Det passer bra, fordi jeg nysgjerrig på den tekniske biten, samtidig som jeg får lov til å være kritisk og analytisk. Så en god kombinasjon. Studiedagen min begynner mellom 8 og 9. Så har jeg forelesning i halve dagen. Og så går resten av dagen med på å jobbe med innleveringer, være veileder for første klasse, og være i kroa. Drømmejobben min er vel hos en av de store konsulenthusene som business intelligence konsulent. Ja, vær nysgjerrig. Sug til deg av informasjonen du kommer over, og delta på alle mulige sånne gjesteforelesninger og sånt, for det kommer veldig mange aktører fra arbeidslivet på skolen. Så det er verdt å skape kontakt med.